Hei, det står det her fra Slapp Teknikk. Jeg skal i denne videoen vise deg hvordan favoritter fungerer i butikken. Det er en kjempefordel å bruke den funksjonen. Og det er gjerne når du sitter og ser litt rundt omkring i nettbutikken på de ulike tingene, og så ser du ting du har lyst på. Og i stedet for å legge det i handlekurva med en gang, så kan du legge det først på favoritter. Og nå skal jeg vise deg hvordan det foregår. La oss si at jeg går inn på stoffpakkene her, trykker der. Og så kommer jeg inn på de ulike stoffpakkene, og så har jeg lyst til å se på for eksempel de ulike Jelly Rolls-stoffpakkene. Trykker på den, og der kommer det opp kjempefine Jelly Roller. Men så vet jeg ikke helt enda om jeg skal kjøpe de, så da trykker jeg på hjertet de som jeg liker best. Trykker hjertet der og hjertet der. Og når jeg da er rundt omkring i nettbutikken, og så kommer jeg på, men det var jo de der Jelly Rollene som jeg likte så godt. Hvor er det blitt av deg? Og fordi jeg var smart og trykte hjertet på, så kan du finne de her oppe på favoritter. Da trykker du der det står favoritter, og da finner du Jelly Rollene der. Dette kan du gjøre på alle tingene som er i hele nettbutikken. Du er hjertelig velkommen til en hyggelig handel.